Det er veldig uvant for meg, og jeg er, som Espen sa, en, først og fremst en poet, så, og nå har jeg skrevet en roman, så det er veldig vanskelig å vite hvor man skal lese fra. Så man bare finner et utdrag, men nå har jeg funnet et utdrag i dette ganske relativt tidlig roman, som handler om det er det som problemet når man skriver en roman, som man liksom står og forteller og forklarer en liksom, handling og sånn. Det er helt... kanskje jeg bare... Jeg gjør det ikke. Jeg bare forklarer ingenting, og så bare leser jeg, og så får bare stå og liksom, prøve. Jo, jeg må si noen ting da. Nå, på et tidspunkt vi kommer inn på nå, der er det to personer som har reist til Ulvik for å oppsøke Olav og Hauge. Og det er litt uklart om de faktisk klarer at han er død på tidspunktet. De blir sittende en times tid. Nå sitter de utenfor huset til Olav og Hauge. Vi blir sittende en times tid, drikker nok sider til å holde varmen. Yngve tar fram kissebrokken fra skinnvesken og begynner å tegne utsikten med sin gråeste blyant. Jeg tar fram notatblokken med spørsmål fra innerlommen hvis dikteren mot formodningen skulle dukke opp. Det går en time til, Yngve kisser, jeg ser ut i duskregnet, husker knapt om bladene på trærne er i ferd med å springe ut eller falle av. Plutselig trekker Yngve luften gjennom undertennene. Det kan bare bety én ting. Tom dunk. Synd, Yngve. Da har ikke vi noe annet valg enn å dra ned til bygden igjen. Vi må jo også sove på et eller annet tidspunkt. Vi kan ikke stikke. Ikke nå. Vi har jo akkurat kommet. Men du har rett. Vi har jo satt oss selv i en kinkig situasjon. Mildt sagt, en substitutt for tom dunk må skaffes til veie. Vi kan kjøpe... kjøre ned og kjøpe øl. Hvis det er samvirkelaget du tenker på, så stengte det for 2 år siden. Men hold an et øyeblikk. Sannsynligvis trenger vi ikke å ty til substitutt engang. Tenk deg om man, hva tror du kjelleren her er full av? Det hjelper oss lite. Vi må bare koke det. Yngve gliser og trekker hetten over hodet og går ned på forsiden av huset. Du skal vel for faen ikke bryte deg inn? Yngve står på alle fire mens han vipper opp bladet på en lommekniv som han fører langs karmen til kjellervinduet. Jeg går til forsiden av huset for å forsikre meg om at ingen her i nærheten hører bare innestengte hundeglam fra et av nabohusene. Det er naturligvis ikke et menneske i nærheten. Knærne til Yngve er mørkevåte der de står plantet i bedet foran kjellervinduet. Veten trekker seg oppover mot lårene mens han prøver å nå hengselet med knivbladet. Det var sinnssykt så gjenstridig dette vinduet skulle være. Skal vi knuse? Vi kan vel ikke knuse? Kan vi knuse litt? Vi skal overhovedet ikke knuse litt. Dette nytter ikke. Vi må bare sikre ned igjen til bygden. Ny frisk i morgen. Vent! Der ja! Den lille gluggen står plutselig åpen, og kjellergufset blandes med utegufset. Yngve legger seg på magen og prøver å åle seg inn baklengs. Han ber meg dytte, og med et lite svosj forsvinner Yngve inn i dikterens kjellermørke. Det er mye dypere enn noen av oss forventer. Yngve klasker i gulvet flere meter under vinduet, og når han reiser seg, ser jeg at det er overraskende langt opp til åpningen. Jeg slår på lommelykten på en bil og lyser ned på gliset til Yngve, dypt der nede. Hellen, mann! Dette er jo en katakombe! Kom an, hiv deg ute! Jeg tar imot! Hallo, jeg skal ikke ned der. Hvorfor skal jeg ned der? Se om du finner noen flasker eller noe. Kom deg opp igjen, kjapt! Du ser jo at jeg aldri kommer til å komme opp igjen herfra. Jeg er mørkredd, jeg tør ikke være her alene. Se om det finnes noen eplekasser eller en stige eller hva som helst nede. Yngve tenner sippoen, og den lille flammen forsvinner dypere inn i kjellerrommet. Etter en liten stund kommer utropet før klirringen, før seiersropet, før Yngve personlig dukker opp i lysrimmen med favnen full. Det er hundrevis av flasker her nede, virkelig hundrevis, 1991-årgangen, og jeg vet ikke hva. Og all verdens skog jeg ikke vil forstå hva er, og tusenvis av bøker. Du må komme ned og se. Fyr ned staffeliet. Følelsen av å gjøre noe usigelig dumt blir forsterket, og jeg kutter meg på en kant i det jeg firer meg baklengs ned i mørket. Jeg henger i karmen uten at beina berører bakken, og jeg klarer ikke å trekke på skuldrene før jeg slipper taket og er i luften, før jeg er en potetsekk på gulvet som hverken er av jord, tre eller betong. Yngve produserer 2 små sidersmell og rekker meg en flaske. Skål! Dårligere dømmekraft og mindre mørkeredsle nå! Sideren har en vill epledybde.
Sidervis står man tenner som skog, drømt elv ned garen. I noen sekunder er vi fri budd til å bære og blø siderdråpene. De bærer i seg hele blålandet, berglandet, havlandet. Hver slurk er en glødeg, en ny gul duk på sjelebordet. Vi står i mørket og bare drikker en stund, får ikke ord fram, ikke jord. Hele årstider går før vi får munnen fra brønn. Etterpå søker vi med lommelykten langs veggene og finner det som ser ut som en lysbryter, en enslig pære i en tynn kjetting, og vi ser hvor vi er. Et dypt kjellerrom, det er sikkert 5-6 meter opp til taket. Halve gulvet er bare hardtrampet jord, mens den andre halvdelen er av grove bord. Et stort oppsmurt kokekar og et virvar av gamle stoler og skamler, vedstavler og verktøy, staur og ståltråd, hulter til bulter. Og det mest overraskende av alt, hele rommet har mørke, høye trehyller langs veggene, fylt av bøker og siderflasker, et helt bibliotek, en hel siderkjeller, et helt bibliotek i den fuktige, mørke kjelleren. Yngve tar ut en tilfeldig bok, den er nesten gjennom morken. Prydd med blåeste himmelblått ser jeg blåfjell mitt huldreslott. Det er en første utgave av Villfugler. G. Aas forlag, Kristiania 1909. Det er en Uppdal første utgave, mann. I fin stand, svært svampete. Synet av bøkene her nede er dypt urovekkende, naturstridig. Alle benene morkne og fuktige. Jeg tar ut en bok, det er Urduldo av Ivar Mortensen og Egnund. Titelbladet løsner. Boken faller fra hverandre. Dette er forferdelig, hva kan grunnen være? Hvem ville plassert disse bøkene her nede? Yngve koster to stoler av og setter dem mot hverandre. Se her. Fyren har tre eksemplarer av Se på Pran Ek av Vemund Odland. Det er i hvert fall en bok som kom ut etter 1991. Hvordan i all verden har dette eksemplaret havnet her? Vi saumfarer bøkene, årgangene suser sider forbi, vi sitter i hver vår gamle morkne lenestol og blar i bøkene, omsterer ekstatisk langs de grove bokhyllene, trekker ut en gjennomfuktig bok der, en flaske her, leser passasjer høyt for hverandre, helt yre av å være dette dype, samtidig som tomgodset tårner seg opp. Tanken på at vi er i en kjeller, og at selve huset står over oss, at det må være en trapp eller en stige opp en plass, at det må til og med finnes en lem eller en dør her, akkurat nå utenkelig. Dessuten er vi knapt forberedt på å begå innbrudd, selv om vi for lengst har passert den grensen. Det er mer som vi er blitt ledet ned i en krypt der en eller annen dyp hemmelighet dormer, bare er et slags punktum i fylket, en sovende kraft på en hylle noen hundre meter over fjorden, et tempel innhegnet av epletrær. På et tidspunkt sovner vi begge i hver vår stol, den postsidale tilstand, alt utvisket. Jeg våkner med et rykk og ser bortover en mørk hotellgang eller gangen hjemme. Jeg blir helt utskåken av drømmen, denne festgule, sidergule natt og all boklangs lite støv. Jeg hører noen gale, det må være Yngves hule gal fra et fjern sted i rommet. Jeg levde under, hørde skurr og svar. Jeg levde under, hørde skurr og svar. Og jeg hører klirring fra flasker før alt atter stillner. Passerer egentlig årstider, renner det en bekk under huset eller hotellet. Jeg beveger meg som slept oppover en lang trapp mot et gult lys, legger hånd på klinken på døren inntil han, og jeg ser månen skinne på slite gulv. Barnehjertet mitt er det klinken inntil mor og far, står jeg i gangen om natten etter en vond drøm, alt er helt stille, og går jeg inn til han, slår barnehjertet seg igjen, selt og brått. Er det Yngve som går rundt i stuen og fjerner lakene fra bord og stoler, og en treskammel og en lampe fra lakene står støvskyer som samler seg i månelys, og jeg ser ned i det svake skimmeret i det blankslitte gulvet, og Yngve tar lakene av et staffeli, og er det en annen i rommet i skyggene? Jeg ser dette måneskinnet på det blankslitte tregulvet, fortaper meg i det, blir stående
lenge fryst, ser i sidesynet en skikkelse i en seng, innebygget i veggene, nesten gjennomsiktig kontur i et laken, en naken eldre mann, han reiser seg, sår i sin egen skikkelse foran gruen du vart så lenge, kommer det uten ord, han er her nå i et anklagende blikk, en aggresjon i albueledd, en veski i hånd, helt skremt, så verdig i nakenheten du vart så lenge, kommer det uten ord, Yngve maler uendelig sakte penselstrøk, så går vi til vinduet og står, og Olav og Hauge like bak oss, pusten hans mot bak og øret hans stille røst geleider oss innover i blålandet, et endeløst landskap, indre ferden gjennom Vestlandet, han viser vei, sidertransen, et sekunds tidlig innsikt, bare en flik av alt det han visste, viser han oss, jeg rister, kommer jeg til meg selv, rygger jeg bakover, åpner en dør med armene på ryggen og faller nedover, og i fallet slår døren igjen foran meg, og jeg tomler baklengs nedover, men jeg har tak i gelendrene, så jeg halvveis seiler, halvveis faller bakover, ned i mørket, og i mørket i trappen, og nederst i trappen treffer jeg noe mykt, og Yngve tar imot, og vi kaver oss opp fra gulvet, Yngve i oppspilt panikk, og noen har stilt en stige opp mot veggen, opp mot kjellergluggen, og det ville blikket til Yngve er nesten uten glis, og jeg forstår at nå gjelder det å komme seg ut herfra med en eneste gang, og Yngve er allerede halvveis gjennom vinduet med staffeliet på slep, og han drar meg gjennom det trange vinduet, og vi står foran huset og løper rundt til den andre siden, og ser fjorden der fjellet skulle vært, og vi løper det vi kan mot bil. Yngve bærer på et sammenrullet lerret som han kaster inn i baksetet, og det er meg som starter bil og kjører vilt nedover fra hyllen, fra hemmeligheten og tempelet på Rosvoll, denne dirrende sidergule natt. Takk for meg.